Ok, hva er taktikken? Jeg får opp på andre etasje. Ok, jeg tar det jeg kan få. Legg! Cool! Thanks! Jeg ja, det passer faktisk ganske bra. 5, 4, 3... Åh, oh, herre! Mord! For the win! Ok, jeg er i andre etasjen. Ok, jeg... Jeg er mange par med bukser og... Jeg har fisk! Vi vinner. Hva du er? Ok, jeg er bak deg. Ok, vi springer din vei. Hei, Squid! Jeg hater deg. Spring mot vest, Odd! Vest? Ditt er vest. Ok. Åh, oh, jeg hater regn. Dine veien. Jeg vet hva jeg gjør. Vet du? Mushrooms. Du kan ikke ta det. Åh. Oh. Der er ku. Samme det. Vi har mat. Vi har fisken. Gå hele veien. Jeg er en saud! Dun-dun-dun-dun-dun! Jeg har aldri spilt inn mappen. Hva? Drepte meg, drepte deg. Det er reglene vi til spiller, ok? Snakker du om meg? Nei! Det er Cammy! Det er Cammy, skal dø! Hva ble det? Hva er det, Cammy? Kom her! Åh, oh, chest! Ok, go, Cammy. Go. Ja. Ja. Cammy! Kom hit! Kom hit, jeg skal drepe deg med øksa mi! Dø, Cammy! Dø! Ingen liker deg! Cammy! Hva er du igjen for, Esen? Jeg ser lukt bort i kok. Vet du hva du gjør for noe, Odd? Å, oh, Gud. Jeg legger. Jeg vet ikke om jeg får sånn dritstor legspikes. Oh. Det var ikke rekordet, da? Nei, ikke helt tatt. Hvorfor tok du fraps, da? For jeg liker fraps oppe. Dø, Cammy! Dø! Dø, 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 Jeg er bare den jeg er. Og jeg skal drepe en saud. Nei, du skal få leve, saud. Du skal få leve. Er det bare meg, eller en dritmann skal finne chest på denne verden? Jeg vet ikke om jeg fant en chest, da fant jeg øks. Da er jeg fornøyd. Jeg har ikke funnet en. Jeg driver å gå inn på påkroppen min. Jeg skal... Nå har du en påkropp, fisk jeg i deg! Se for meg, hvis det hadde vært jackass, så hadde jeg... I stedet hadde jeg fått en påkropp. Du, så er det jackass, så. Gå og hente Ghostbusters, altså. Ghostbusters! Jeg er ikke på med den t-skjorta, dog. Det sier du alltid. Jeg er ikke på med den t-skjorta, dog! Så gjør det med noe, ja. Jeg sier bare ting, jeg. Orkenar! Ja? Jeg er i himmelen! Help! I'm stuck! Hva du er? Kake! Hva du er, hen? Jeg er lump for det gok. En mode er jo lungt på et kokk. Hårdt! Ja. Gå og legge. Nei, jeg er ikke trøtt. Åh, du ødelegger alt. Jeg satt opp til sånn halv fem i natten, jeg var ikke trøtt i det hele tatt. Jeg satt til bilsiden klokka 20 da. I går, nei, klokka 10. Kos deg. I går, og så satt til klokka 12. Jeg klarer ikke, jeg har kraftig problemer med å sove i bil. Nå var jeg drittrøtt. Jeg har aldri sovet i bil. Eller, jeg sover en gang i bil. Hva svarte skjer med PC-en min? Kan det legge spike? Ja! Vel, legge spike all over your mom. Ok, jeg ser en ku i 3D. Hva svarte skjer? Du, det er ganske avansert å finne chest. Det er ikke finne en. Å, Gud, hva svarte skjer? Hvor mange FS er det på da? Det er sånn 20. Men det er sånn leg spikes all over the floor. Hva settings er det på da? Nei, Ronan er noe vanlig normal fast. I like normal. Hallo, Raku! Oh, jeg fant stuff. Hva synes stemmer det? Eh? Jeg hadde sånn litt slim i halsen. Det her er flytende mushroom, den er merkelig. Mor, det er en flytende mushroom. Å, Gud, takk. det er alt du sier så lite mening. Du, hva i selskapet oss gjorde da? Fy flat, vi satt og ledde oss i her. Hver gang noen spørte meg om dere, jeg ble sånn, Mori! Hvor tid var det da? Mori. Hvem var det som var det da? Var det alle guttene i klasse det? Nei. Og meg, Chris, der og noen andre folk.
vet du, så fotballfolka som er Kristoffer Lund er med oss på fritid da. Hva skjer? Jeg ikke liker deg, Legspark. Jeg ikke liker deg. Har du sett hva andre faner du har oppe da? Jeg er komplett, for jeg skal kjøpe meg Hva skal du kjøpe deg? Hvor? Hva skal du kjøpe deg? Min korte telefon. Ah. Jeg skal kjøpe meg sånn 32 gigawatt. Men det er nå egentlig ikke helt nødvendig da, men ja, ja. Jo, alt er nødvendig. Ikke, du klarer deg å gå lenge med 16 min, jeg tror. Ja, men jeg liker 32. For halvparten av 64. Ja, ja, hvis det er så. Og gøy, når jeg er lost. Ja, men du sparer egentlig på å kjøpe 32 gigawatt. Det er ikke særlig stor forskjell i prisen. Så du sparer. Gjør du å ta list og se hvor mange ser du? Det er 4 stykker igjen. Hva er det? Og jeg legger spiker all over the floor. Hvor er han? Jeg vet ikke en plass. Å, en avslag klokka på. Ja. Jeg ser en saud, og jeg tror PC-en min akkurat treit på seg. Det er ikke helt mulig. Se en haug med kyklinger. En haug med kyklinger, jeg så en saud som åt. Er ikke det mot nordspåne? Jeg har ikke peiling. Men da vet jeg... Nå har det skjedd sånn med PC-en min. Det var sånn at plutselig bare krasjet all dritet. Det skjedde nå, jeg dotte ned på sånn 5, 6, 7 FPS. Hvorfor skjer det i nulla egentlig? Før, eller det var litt sånn før, så, og dine PC-en var litt sånn rar, ikke sant, før? Ja. Altså, da hadde jeg sånn 100 og... 100 ja, da har jeg sluttet å brief min og jævlig. Nei, men hør da. Altså, plutselig så droppet, kanskje når jeg spilte en sånn halvtime, så droppet jeg ned til 0 FPS. Men nå jeg fikser det, sånn at jeg går 60 nesten uansett. Er det råd, by the way? Herre, jeg vet ikke hva som skjer. Nå datte jeg ned på 1, og jeg tror jeg krasjet. Det er ikke helt mulig. Mary. Gud, folk må lære seg engelsk i den chatten. Jeg vet ikke hva om jeg krasjet. Hvor var han da? En fyr bare sånn spennende, sånn, how do you get crates and spectating in teske? For det første, det er ikke crates, det er chests. For det andre, du går ikke an spektater på din server. Og for det tredje, så legger jeg som modig selv.